Hver eneste dag så drepes og lemlestes voksne og barn av landminer og klasevåpen. De fleste land i verden har allerede sagt nei til disse grusomme våpnene. Men stormaktene har ennå ikke skrevet under forbudet mot miner og klasebomber. 4. april er den internasjonale landminedagen. Jeg vil rette opp buksebeinet mitt i dag i solidaritet mot alle de som er utsatt for langen og har vært utsatt for langen. Og krever at disse våpnene aldri brukes igjen. USA, Kina og Russland må ta ansvar og signere resolusjonen mot mineflasken. Vis solidaritet. Rett opp buksebeinet.